Det er tirsdag igjen, og det betyr at det på tide med en ny utgave av ETVs kulturelle alibi. På søndag er det siste sjans til å få med seg Egil Bjørnestads spennende utstilling på Hån gamle prestegård. Så hvis du ikke allerede har fått den med deg, så legg i hvert fall helgeturen til Hå. Ta gjerne søndagen. Flott natur og bra kunst. Egen, og som man har utviklet gjennom lang tid. På en måte er det vel to tradisjoner, to stoffområder vi kan snakke om. Det er de erotiske tegningene vi har sett før, og det er disse notebildene, musikkbildene. På denne utstillingen føler jeg at de to tradisjonene har smeltet sammen til en billedverden. Thank you.
Egil Bjørnestad, gratulerer med en særdeles vellykket utstilling. Takk skal du ha. Det har vært et hardt løp mot slutten, men nå føler jeg selv at det er på plass. Og nå er det liksom opp til publikum å vurdere det jeg har gjort nytt, og står inne for at dette her er noe som jeg da har klart å få til i løpet av en treårsperiode, og her henger de. Blotte lyst og litt ettertanke, og responsen har vært helt overveldende, synes jeg. Folk koser seg. Bildene ser ut som de delte opp i to temaer. Klar musikalsk erotikk og ren musikk. Hva ønsker du å formidle med disse bildene? Altså, jeg har i en periode før lagt veldig mye mer figurative bilder. Så gikk jeg over og fant interessante ting i notebildet som rent abstrakt kunstuttrykk. Jeg hadde en periode for tre år siden, der jeg jobbet nede i Paris på Pompidou-senteret og noe som heter IRCAM, som er et institutt knyttet til Pompidou-senteret, der de har verdens største samling med samtidspartiturer, blant annet av Karl-Heinz Stockhausen. Og når jeg fikk se de partiturene originalt, 2x1 meter med hans noter og hans mer, for meg, helt abstrakte billeduttrykk, så var det en grunn av det som ble et slags utgangspunkt for å utforske dette her videre. Samtidig så jeg var på Museet Arab Modern og ble invitert der til å jobbe med gamle skriftsamlinger og se på pergamentruller og alt det der. Sånn at det ble en slags sammensmeltning av noter og gamle skrifttegn. Som er da for meg mye mer uttrykk for ikke lyd, men bilder. Etter et par år så fant jeg ut at nå var dette løpet godt. Jeg kunne ikke få mer ut av det, så da trakk jeg inn menneskene igjen. For å prøve å si noe da mellom menneskelige relasjoner, og fant ut at å bruke musikere og dirigenten og symfoniorkester eller orkestere som metafor for å si noe om mellommenneskelige ting, så var det naturlig for meg å bruke musikerne til å fortelle om både ensomhet og melankoli og livsglede og alt dette her livsbejaende, men prøve å få fram forskjellige sfærer av menneskelivet, på godt og vondt. Så bak mye av denne humoren og nakenheten, så ligger det også ganske mye av, i hvert fall for meg, å prøve å uttrykke forhold mennesker imellom. Det har blitt en veldig helhetlig utstilling. Og når vi ser bildene som er hengt opp i den første salen i fjøset, så kan vi nesten få inntrykk av at bildene er lagt spesielt for denne utstillingen. Er de det? Ikke egentlig sånn, men jeg har jo hatt på for øye, og jeg har planlagt den i 3 år. Og da er det klart, når du har så vidt lang tid på å også kjøre et så stort prosjekt som dette, og planlegge det som jeg har gjort, så kan du si at jeg opplevde at dette skulle være endestasjonen for dette prosjektet og denne utstillingen. For han er ikke direkte skreddersydd, men veldig planlagt i forhold til både rommene her på Hå, og samtidig følte jeg at det var veldig skjønt med kontrasten til naturen her ute, som er så vid og dramatisk og stille som man kan være, og mine billeduttrykk som er et litt sånn motstykke og en kraftig kontrast på en måte til det som er ut forbi i naturen her. Sånn at det var liksom også spennende og interessant å prøve å få sammensmeltet begge disse her to, naturen på den ene siden og bildene mine. Så vil jeg bare ønske deg lykke til med utstillingen, og håpe at den blir riktig godt besøkt. Takk skal du ha. Det har vært en glede å lage den. Hvis du ikke alltid har fått med deg denne utstillingen, så har du det travelt, for den blir bare hengende til og med søndag. Og det hjelper lite å si, hvis folk spør har du vært på H og sett utstillingen til Egil Bjørnestad, så hjelper det veldig lite å si ja, jeg har sett den på TV. For at en kunstutstilling kan aldri oppleves på TV. Og det kan heller ikke naturen der ute på H gamle prestegård. Det var egentlig alt vi hadde for denne gangen, men vi skal ta og gjøre oppmerksom på et par ting som skjer litt senere i uka. I morgen, onsdag 6., kan du gå på foredrag på Stavanger Kunstforening på Madlaveien,
neste er Martin Wirth, som har et foredrag som heter Perspectives on Present Exhibitions. Og på torsdag 7. Da åpner Rogaland Kunstnersenter på Nytorget en utstilling i Galleri NK som heter Stopptrykk. Og det er Audgunn Naustdal Holsen som har lagt den utstillingen. Så sier jeg takk for meg og ønsker velkommen tilbake neste tirsdag til samme tid. Ha det bra! Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel.